Nå skal vi snakke om første futurum. Første futurum trenger vi for å kunne uttrykke framtid. Selvfølgelig. Det er en viktig del av første futurum. Og denne tiden lærer norskstudenter ganske raskt, ganske tidlig, når man starter å studere norsk. Og da lærer dere for eksempel, skal du bli med på festen? Eller alternativt, situasjonen vil nok bli bedre etter hvert. Vi har altså modale hjelpeverb pluss verbet i infinitiv. Senere så kan du se en videopresentasjon hvor jeg snakker om forskjellen på vil og skal, kan, bør og må. Fordi tendensen deres, det er å bruke for mye skal. Kanskje har det sammenheng med at skal er det første verbet dere lærer, for eksempel på et norskkurs, jeg skal spise. Og så starter man med å bruke det, og så glemmer man at man kan kombinere med alle 5 hjelpeverb, og at hvert hjelpeverb har sin funksjon, sin mening. Men jeg skal si mer om det litt senere. Nå, for å starte med denne presentasjonen, så sier jeg altså at første futurum uttrykker framtid. Men likevel så gir jeg dere 2 tips for å prøve å unngå å bruke skal på en feil måte. Da kan du ha som en regel at når vi har person i setningen, da passer det å bruke skal. Skal dere alle sammen gå i teateret? Når skal dere sette i gang et nytt kurs? Her passer det med skal fordi det er person, dere. Og grunnen til det er fordi at skal brukes når vi har en plan. Og en person kan ha en plan, men en situasjon kan ikke ha en plan. Så derfor, punkt 3, hvis subjektet ikke er en person, brukes ofte vil. Demonstrantenes aksjoner vil få alvorlige følger. Ikke skal få, fordi det kan man ikke planlegge, man vet ikke. Det er uforutsigbart. Men vil, det er mer åpen futurum. Så har vi punkt 4. Vi kan bruke første futurum når vi vil gi en kommando, eller når vi vil uttrykke sterk vilje. Så, altså, legg merke til at første futurum betyr ikke bare framtid, det betyr ikke bare futurum, fordi her, du skal gå nå, det er nå, absolutt i dette øyeblikket. Det gjelder nåtiden. Og det samme hvis man sier, jeg vil ikke gå. Det er nåtiden. Så derfor er det feil å si at første futurum bare uttrykker futurum. Her uttrykker det kommando, eller at man har en sterk vilje. Jeg vil ikke gå. Jeg vil ikke spise. Det er her og nå, og uttrykk for vilje. Se på punkt 5. Kanskje ikke dere har tenkt på dette før. Første futurum brukes om nåtid når vi er usikre på om det som sies er sant eller ikke. Han skal være syk. Det er ikke futurum og ikke kommando, men det betyr jeg vet ikke, men jeg tror det. For eksempel, presidenten skal være såret. Da tror vi det, men vi er ikke sikre. Datteren hans skal like fisk, men jeg vet ikke, så det er best å spørre. Og legg merke til, man kan bare bruke skal som hjelpeverb for å uttrykke dette.
Man vil ikke få denne effekten av usikkerhet, hvis man bruker vil eller kan. Det er med skal dette skjer. Ok. Og så er det bare et tilleggspunkt egentlig i nummer 6, fordi det er viktig å huske på at framtid også kan uttrykkes gjennom dette. Denne verbkonstruksjonen kommer til å. Hun kommer til å si nei når han spør henne. Og denne verbkonstruksjonen, som ikke står i verbskjemaet, den er veldig vanlig, hverdagslig, og brukes ofte om nær futurum, hverdagslig nær futurum, om noe som skal skje om 5 minutter, for eksempel. Så det var litt om futurum, altså å ha klart for seg at futurum selvfølgelig uttrykker framtid, og vi kan bruke både skal og vil, men vi må være oppmerksom på at hjelpeverbene har forskjellige funksjoner, og det vil komme mer om det senere. Men du kan ha som en hovedregel person, bruk skal. Ikke person, bruk vil. Da er sjansen større for at det blir riktig. Og vi bruker altså ikke bare første futurum ved framtid, vi bruker det også ved kommando, og når man har sterk vilje. Du skal gå nå, jeg vil ikke gå. Og så bruker vi første futurum om nåtiden, når vi er usikre på om det som sies er sant eller ikke. Han skal være syk. Det var første futurum.